Punkt nummer 10 i Demokraternes program er jo da familie og skole. Og blant annet her står det jo at det finnes kun to kjønn, og at vi skal ha gratis barnehage og SFO for fritidsstudenter. Kan du utdype litt om hva Demokraterne mener om familie og skole? Ja, det kan vi gjøre. Primært så mener vi at det er foreldrenes oppgave å oppdra barn. Det er ikke en statlig eller kommunal oppgave, så en normalt fungerende familie bør fungere slik. Ellers så er Demokraterne bekymret for politiseringen av skolesystemet. Det gjelder egentlig fra barnehaven og opp til universitetene. Vi ser hvordan man i blant annet USA har kommet veldig langt, og hvor universitetet nærmest er blitt en slags barnehage for woke-ideologien. Og woke-ideologien går jo blant annet på dette med kritisk kjønnsteori, og at det finnes så mange kjønn, og at ingen vet riktig hvilket kjønn de har, og så videre. Og vi ser også det komme til Norge. Vi har opplevd at barn i lavere trinn i barneskolen, og kanskje helt ned i barnehavene, har fått beskjed om at de bør tenke gjennom hvilket kjønn de ønsker å være. Og det skal vi slett ikke ha noe av. Vi ser hvor langt det går i USA, hvor de som fremdeles har vett i behold slutter på universitetene, fordi de orker ikke mer voldpolitikk, som også ødelegger kunnskapsformidlingen, fordi alt skal være veldig politisk korrekt. Vi opplever lærere som formidler historie av som oppfattes som, og realfag som oppfattes som politisk ukorrekt, blir hunset og truet, og noen ganger til og med avsatt, fordi det ikke er politisk korrekte. Vi ønsker et skolesystem hvor man faktisk lærer noe nyttig, og hvor barn og unge blir ivaretatt på beste måte, både psykososialt og læringsmessig. Vi ønsker å gjenreise respekten for lærerne. Vi mener at det har gått altfor langt når det gjelder å diskreditere læreren og lærerens rolle. Vold i skolen har blitt et ganske stort problem, særlig i byene. Det kan vi ikke sitte og se på. Det er ikke noe vi skal behøve å leve med. Og det må et helt annet regime til, både når det gjelder konsekvenser for voldsutøvere, og når det gjelder erstatning for de som blir offere for dette. Vi har noen stygge eksempler på at dette systemet i dag fungerer veldig dårlig. Mm. Men er ikke en rekke av disse voldsproblemene i skoler, spesielt i byer, da, egentlig et direkte resultat av det såkalte flerkulturelle samfunnet med innvandring fra andre kulturer som ikke vil innrette seg lærerens autoritet? Ja, det er helt riktig, og det må håndteres. Her skal det være nulltoleranse. Det nytter ikke å skylle på kultur eller ideologi, og at man har rett til litt og rett til datt. Her skal det vises respekt. Mm. Og viser man ikke respekt, så er det den som ikke viser respekt som det er noe feil med. Mm. Og det er ikke jevnbyrdig konflikt. Det er rett og slett kanskje et kulturproblem som er politisk initiert. Det må man da komme tilbake til i et annet kapittel. Men det er klart at den normoppløsningen vi ser i samfunnet til en viss grad har med immigrasjon å gjøre. Det kommer ikke rundt. Og vi ser jo også innenfor akademia generelt, så er det jo den politiske korrektheten har jo grepet om seg fullstendig. Og også innenfor for både barnetrinnet og kanskje spesielt ungdoms- og videregående trinnet, så kommer jo dette med klimasaken inn for fullt. Og alle er jo nærmest regelrett indoktrinert om at det er kun et fasit
når det gjelder blant annet klima. Og det historiske grunnlaget vårt er jo fullstendig endret på i forhold til hva det var når for eksempel jeg og du gikk på skole og lærte om, og lærte om vår historie, der nå i dag så blir det nærmest hva skal jeg si, altså andre kulturer som den islamske blir jo nesten fremelsket til fordel for den grusomme kristendommen som nærmest sablet ned hele verden rundt seg, mens realiteten og sannheten er totalt motsatt. Ja. Ja, det er helt viktig. Den norske selvforakten, den gjør seg også gjeldende selvfølgelig i utdanningssystemet vårt. Og historie for eksempel, som ikke passer med narrativet, og den forestillingen og det kartet som man tegner seg som ikke stemmer med helt med terrenget, men som man gjerne vil håndheve likevel, det blir jo da slettet og endret. Og alt er politisert, og det er ikke lenger så lett å levere en skolestil eller en hovedoppgave som er politisk kontroversiell og ikke er det man kan kalle mainstream i oppfatningen. Det blir stadig farligere å gjøre, og vi har en del eksempler på det, at folk til og med har blitt kastet ut av skoler og universiteter for å ha feil mening. Og sånn skal vi ikke ha det. Vi lever mer eller å si at keiseren er naken i en del tilfeller, det kan fort få store konsekvenser for den som sier det. Og sånn skal vi ikke ha det. Det er ekstremt fordommende å late som at realiteter ikke eksisterer, eller at de er annerledes enn det de faktisk er. Og er det noe man i hvert fall må sørge for å få på plass, så er det realiteter hvis man vil utdanne et samfunn til å bli effektivt og produktivt og bærekraftig. Hvis man går rundt og later som ting, så vil ting gå veldig, veldig dårlig. Det er igjen denne kartanalogien. At hvis man manøvrerer etter et kart man selv har tegnet for det man ønsker at terrenget skal være slik, så vil man uvegelig kollidere mot en fjellknatt eller et skjær ganske fort. Og det norske samfunnet, vi må kunne kalle en spade en spade. Demokraterne vil også ha en realfagene i norsk skole, for nå er det faktisk mulig å få veldig utdannelse uten å kunne den lille gangetabellen. Uten å kunne noe som har med realfag å gjøre. Og det blir en slags for mange, mange, mange formål, en slags lissomutdannelse, hvor man egentlig ikke har forutsetninger for å ta rasjonelle avgjørelser. Du bør ha et visst innslag av realfag og realitetskompetanse i sin utdannelse for å kunne fungere. Det er vår oppfatning, og derfor så bør det, som det var før i skolesystemet, være obligatorisk med en viss en del basiskunnskap som er upolitisert og faktuell. Så vi står foran vi har en stor utfordring når det gjelder, og vi må samtidig passe på at ikke vi iverksetter reformer som ikke har en klar gevinst et eller annet sted, som ikke bare er politisk korrekt. Det må være en reell gevinst. Noe av sammenligningen mellom det finske og det finske kommer ut på topp. De vinner alle internasjonale tester. De norske gjør ikke det. En av forklaringene er at man har hatt veldig mange reformer i Norge. Reformer koster. Reformer gjør at ting står stille ganske lenge. Og det er faktisk også en nedside ved enhver reform, at det blir dårligere enn det var før reformen. Finnene har hatt langt færre reformer, tatt vare på det som fungerer, og kjører videre på det, selv om det blir noen år gammelt. Og sånn bør det være i Norge også, at man har et realistisk forhold til reformer. I næringslivet så kjører man ikke reformer for reformenes egen skyld, for man vet at det koster masse, at det vil slå inn på bunnlinjen og gi underskudd, i hvert fall midlertidig, og kanskje også på lang sikt. Så det er veldig viktig å vite hva man gjør. Og hvis man er ny utdanningsminister, så er det ikke bare å markere seg med en ny reform, da skal den reformen være matnyttig. Og det er også noe av det demokraterne vil, innføre realisme i det som har med offentlige reformer å gjøre. For det er mye rart som gjøres, dessverre.
Husk å trykke liker og del denne filmen. Det vil hjelpe oss i Demokratene veldig mye. Takk for hjelpen.